skal du få en dråpe i hvert øye som gjør pupillen din stor. Og de svir litt, og så vil det være litt tåkete å se noen timer etterpå. Da skal du få se opp i taket. Svir litt den der. Fint. Så kan du vente en halvtimes tid, og så vil pupillene dine være store.